Vi vil hjelpe svake grupper inn på arbeidsmarkedet, sier regjeringen. Derfor har de foreslått at det skal bli lov å ansette alle arbeidstakere på korttidskontrakter. Man har prøvd det samme i andre land. Der taper de såkalt svake gruppene fortsatt i kampen om jobbene. Arbeidsgiverne foretrekker uansett den de syns er sterkest. LO vil ha faste og trygge jobber for alle.